Ja, takk for det. Virker mikrofonen? Ja, det jeg skal snakke om, det hvorfor går sjøauren og sjørøya ut i den farlige sjøen? Og det skal jeg snakke om med bakgrunn i en langtidsserie fra Halselva som ligger i Altafjorden. Og når vi stiller det her spørsmålet, så må vi tenke, det sånn at sjøen farlig og ferskvatten mindre farlig? Og langtidsserien den går fra 1987 til 2012, da den ble avsluttet, og vi har merket drøyt 15 000 sjøøvre smolt og 12 000 smolt av sjørøye med sånne kallinmerker som vi ser der. Og overlevelsen for begge artene stort sett større i ferskvann, som de ser her, første året i ferskvann, første året i sjøen. Og det gjelder spesielt i de tidlige fasene av livet etter de går ut i sjøen. I den studien her så har vi bare data fra de er smolt, og så videre utover. Og på tross av at sjøoppholdet vesentlig kortere enn den tiden de tilbringer i ferskvatten, så overlevelsen bedre i ferskvatten. Og vi ser det spesielt tydelig hvis vi regner det om til daglig dødelighet. Altså den første sommeren i sjøen her for sjørøye, så dør over 3,5% per dag i sjøen, mens når de i ferskvatten, så den dødeligheten langt lavere. Så en av premissene som jeg ga i det spørsmålet som stilt opprinnelig, ja, det sånn at sjøen farligere enn ferskvatten. Og hvis vi ser på årlig overlevelse, så øker den. Det farligst å gå ut når de små, og så øker overlevelsen år for år, egentlig utover, eller den stabiliserer seg etter ca. 3 år. Da har de kanskje blitt så stor at de ikke så utsatt for predasjon. Men hvis vi ser på samlet overlevelse, så går den jo ned, så det av en smoltutvandring av sjøaure og sjørøye, så det bare ca. 10% som når kjønnsmodning. Og kjønnsmodninga, den skjer da, det skal være når de 3 år. Og den første gytinga, da de ca. 1 kilo sjøauren og ca. 0,5 kilo sjørøyen. Mens for dem som velger å bli igjen i ferskvatten, så har vi ikke data der vi har fanget dem år for år, men vi har gjort prøvegarnserier, så ser vi på dem som kjønnsmoden her. Hos aure, det vi finner, det at de ganske små, og det nesten bare hånda. Og hos røye så det litt mer hoa. Så sjøen farligere enn ferskvann for begge artene i de tidlige livsstadiene, 10-15 ganger høyere daglig dødelighet. Men det gir mye mer vekst. Og gå ut i sjøen, det dermed en høyrisikoadferd, men det har mulig en høy gevinst i form av økt reproduksjon, spesielt for hoen. Dessverre har vi ikke gode nok data til å gjøre direkte sammenligninger mellom dem som velger å gå ut i sjøen og dem som velger å gå ut i ferskvatten. Så hva kan skje i fremtiden? Dersom det blir endringer i klima, eller endringer i parasitter og predatorer, så kan forholdet mellom hvor farlig det i ferskvatten og hvor gunstig det å gå ut i sjøen endre seg. Og hvis sjøen blir farligere, så kan da flere velge å bli igjen i ferskvatten.
Dersom du vil vite mer om dette temaet, så har vi publisert en artikkel på det I Canadian Journal of Fisheries and Aquatic Sciences. Takk.